helg. Hvordan kroppen I dag? Ja, den kjennes bra. Den, så det, jeg håper jeg holder formen hele helgen. Kvinnekonkurransen viste tøffe skyteforhold og til dels tunge forhold I løypa, tyngre nå. Hvordan ser du på det? Ja, jeg synes det bra at det litt vanskelige skyteforhold. Da flere som bommer, og det en fordel. Hvis du treffer selv, så det en fordel. Så det skjedde jeg på sånn negativt. Så I sporet så blir det en kamp, det ikke noe tvil om. Så det blir et knalltøft løp. Hvor fordelaktig det å ha tidlig startnummer som deg? Jo, det tror jeg absolutt ikke noe ulempe, så får prøve å utnytte. Fortsatt ikke sprintseier denne sesongen. Hvor viktig blir det å ta en sprintseier her I dag for deg eller Johannes eller andre? Ja, det selvfølgelig ikke noe vi har mer lyst på enn akkurat det, men vi får se. Vi gjør alltid vårt beste, så får vi se hvordan det blir. Lykke til. Takk. Ja, du møtte opp frisk og rask I dag, og vi slapp Petter Northug som reserve. Hvordan føles det? I Holmenkollen, som Johannes Tignesbø også har. Vi så et glimt av han der. Og her står vår første ut, Emil Hegle Svendsen. Som viste gryende form, og vi trodde han var på gang med sin første seier siden desember 2014 I kontrolaktig, men han maktet ikke helt å fullføre den jaktstarten. Ble nummer tre bak Arne Parfer og Simon Eder. Hadde det på gafferen, Ola? Han hadde absolutt sjansen der. Kymret forhåpningsmarten, for han veldig startrask. Johannes som pleier å få betale litt for det mot slutten av løpene sine. Nå følger vi Svendsen. Med ti. Treffer. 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 Og kanter høyre. Siste bra. Det bra skutt. Og Johannes Bø, han beholder ledelsen sin. På 5,2 leder 6,1 foran Landertinger. Her står Emil Hegle Svendsen. La oss håpe dette blir starten på en norsk juveldag. Med høy treff. Og en millimeter på munner. Ja, da har han ikke mulighet til å slå Garandersev. Og midt I. Og lågt treff. En runde. 9 av 10. Det et bra resultat. Det blir et fint utgangspunkt. 0,4 sekunder bak Semenov. Var en voldsom kamp, de to nå. Men han har utjevnet farten litt, den godeste Semenov, så det ikke sikkert Landertinger klarer det. Her kommer Svendsen. Fått litt tøft, og så kjenner vi igjen grimasen som vi vel ikke liker så godt. Det går litt tungt med Svendsen på siste runden I dag, dessverre. Og klarer heller ikke tiden til Arne Pfeiffer, faktisk. Da har han fått det ordentlig på slutten her, Emil Hegle Svendsen. Og inne på en femteplass, 39 sekunder bak med en runde. Stor ikke distanse, rett og slett. Og Det blir ikke Emil Hegle Svendsen, han tar det ikke, Andreas. Han står her hos meg nå. Hva sier du om løpet ditt, Emil? Ja, det gikk tungt for min del I dag. Det var litt tyngre nå I siste uke, så det var... Hva grunnen til det, Emil? Det jo sånn jeg på slutten av sesongen, så varierer jeg litt, og det litt vanskelig å liksom alltid forutse hvordan det blir, så I dag går det litt ned. Beskriv siste runden din, da. Ja, det har jeg helt sikkert lyst til. Det var... Jo, vi veldig spent. Nei, det var drittungt, det var helt jævlig, så for å bare si rett ut. Utgangspunkt nå før morgendagens jaktstart, hva tenker du om det, da? Klarer du å mobilisere til å gå på, eller 1-0-3 har du bak? Ja, jeg klarte det. Jeg gir meg aldri, vet du, så... Det bare å kjøre på. Trønder. Trønder, ja.